Nå kommer de nå borti det gjennom radio og fjernsyn og fra de små vers og viser og alt slikt rart. Men før så var det nå kanskje først i skoleboka, i leseboka, at de støtte på vers og sanger og slikt. Iallfall var det slik med meg. Det var i leseboka. Og så i Norsk Barneblad som vi hadde. Og i gula tider da, sa han far alltid helt. At det stod dikt og slikt. Og så i leseboka da. Ja, dette her det likte en altså. Enten det var klangen, eller det var rime, eller noe sånt. Og så vet jeg iallfall at jeg prøvde å begynne å lage noe sånt i vers da. Ifra 12-årsalderen opp. Men uten hadde av andre så hadde de laget slikt før, og så hadde de vel ikke funnet på det. Det er nettopp det. Ja. Det er vel hele løgndommen.